Hei, Simen. Hei, Jonne. Du, det er jo sånn at klasserommene blir på en måte fylt med mer både digitale dingser og digitalt innhold. Hvordan endres lærerrollen? Nei, altså det hvordan endres? Den endres jo til, altså hvis jeg kan snakke om hvordan jeg har endret min lærerrolle, er vel det beste svaret jeg kan gi. Gjennom 6 år med iPad så er det at jeg har gått fra å være en som foreleser for elevene til å være en som legger til rette for læring, fasiliterer for prosesser. Sånn at den tiden jeg før brukte på etterarbeid, den har jeg forsøkt å dytte over på forarbeid. Sånn at jeg bruker all den tiden jeg har på å lage så gode prosesser som mulig, hvor elevene skal få lov til å eie prosessen, ha kontroll selv på hvilke spørsmål de har lyst til å få svar på, innenfor et rammeverk jeg har laget. Så fasilitere er vel den store endringen i det teknologirike klasserommet. Og digitaliseringen i skolen har jo skutt fart. Nå er på en måte de aller fleste kommuner har en til en, eller er på vei mot å komme dit. Hva råd har du til de som på en måte nå skal i gang? Altså det er vel egentlig 3 ting som må tas hensyn til, som er viktig at man tar hensyn til. Altså, først må du velge en dings som er forutsigbar og trygg. Altså, hvis historien jeg pleier å fortelle, for det klasserommet mitt for 10 år siden, så hadde jeg 16 laptops som jo var der. Jeg hadde 1-2-dekning, men det kunne ta 45 minutter å logge på alle elevene. Og da, når du har en 60-minutters økt, så er 45 minutter, da er den økta borte. Så da var det ikke noe reell digital bruk i det hele tatt, selv om jeg hadde 1-2. Så du må ha en dings som funker. Og den må være i et økosystem som er gjennomtenkt, sånn at spekken hos oss på bredbånd er for eksempel at det skal være mulig for 300 elever å sitte samtidig på YouTube. Så du må ha tenkt på alle de aspektene. Det er det ene hjørnet i en tenkt trekant. Og så må du ha software som bringer noe mer inn i klasserommet enn bare liksom prøve å fjerne lærerrollen. Du må ha ting som styrker de didaktiske valgene jeg har lyst til å gjøre. Og så må du ha en lærer på toppen som har vågekompetanse, som tør å prøve. Du må tørre å gå inn i klasserommet og møte elevene dine uten å være helt sikker på om det lander der du har lyst til at det skal lande. Og hvis det er på et fundament av ledelse som har tillit til læreren, så kan du begynne å se på endringen i didaktikken eller hvordan du gjør undervisningen. Det skiftet som vi opplever nå, hvordan opplever elevene det? Nei, det vil nok variere foreldre fra skole til skole, men jeg håper at de opplever, igjen må jeg snakke om mine egne erfaringer, jeg håper at de opplever at de får flere veier hvor de kan finne læringen sin, altså hvor elevene får en genuin opplevelse å ha sin stemme, at alle elevene kan finne en vei tydeligere enn de kunne før, hvor det var på en måte lærebok og blyant. Nå har du alt det som bor i den dingsen de har, sånn at det er lettere å få startet på prosessene. Det er mange veier som fører til læring, som fører til økt produksjon, sånn at det er jo lettere komme i gang. Jeg pleier å bruke eksempel at jeg selv var et fyllepennoffer, kjeivent fyllepennoffer fra klasserommet. Glad i å skrive og fortelle historier, men som kjeivent fyllepennoffer så hadde jeg jo da konstant blå hånd bak og måtte skrive som en tulling eller så sakte at blekket tørka. Hadde du gitt meg tastatur så ville jeg turt å skrive mye mer enn jeg gjorde når jeg på en måte beskyttet meg selv fra skriveprosessen på grunn av fyllepennen. Sånn at det å liksom ikke ha så mange hindringer nødvendigvis, at det var lettere å kunne komme i gang på et eller annet vis når man har skjønt oppgaven. Jeg underviser på Vennesla, og jeg har gjerne lyst til å prøve noe nytt med elevene, og tenker nå skal jeg teste noe. Er det noe du foreslår jeg kan begynne med? Det er masse man kan begynne med, og så handler jo ikke den endringsprosessen handler jo ikke om det digitale, den handler jo om perspektivet du tar på undervisningen som sånn. Så finn et kult spørsmål som på en måte du vil at elevene skal prøve å skjønne og prøve å finne veien på selv. Altså, 2 eksempler fra egen undervisning. Hvor fort går Oslo? Det var begynnelsen på en undervisningsøkt. Og det er det på en måte, det tar tid bare å skjønne spørsmålet. Og så skal du forsøke å finne hvilket svar som må finnes for å kunne svare på det spørsmålet, og da blir det en spennende prosess. Hvordan vinner du en krig? Alle vet når krigen sluttet og hvem som vant, men hvordan vant de? Det er vanskelig å forklare. Så finne relevante eller spennende spørsmål som elevene blir sånn her, det har jeg lyst til å finne svar på.